Jeg kommer bra i det fra utleierne. Og vi har til september. Hei, Jakob. Hvað þýrir þér fyrir setja hemskjönd að lægja smutt sögum upp í Norðanlega sem anvegna farfall læta við þér að nútjönda? Slækka. Við þarf að segja sér við í tjóð að þeir. Var sér ekki að koma sænt, ég er að sitja enn fundum. Ég held þér að. Ok. Það gott að þú þér. Kanskje er det noen som bomser noen? Mhm. Sier ikke noe at det er noen vi inngjør til oss bort? Klarer du det? Jo, til. Du klarer det. Jo, til klarer du det. Alt er det lort som vi har hendt ut. Grunnen til at jeg har vært så... Lika mycket. Nu klarar jag att bjärka sjönläkar just nu. Allt är det i Jesus Kristi. Det är helvete buksar som är vidare och stjärna. Angen är det! Angen! Hetta! Hetta är ett problem! Jeg er pure avslappet med David. Som sagt, pure nu er... Jakob! Hva klarer du? Klarer du det? Gå og vaske, jeg kan spille på affæra. Hva skal du ha spalt for meg? Det tror ikke på meg. Det tror ikke så om dit. Vil jeg at jeg skal misse henne hans kvær, så de kunne si at hver sier jeg? Du har inspirerat så mycket folk och du har inspirerat mig. Du är fel, yeah!